Gud. Det er artig han som skjermer kroppen. Jeg blir helt spirrvipp. Det mange ikke vet at det er masse næring her. Her er det jo faktisk fersken. Barste fersken jeg har smakt. Alt for mange barn og unge får i seg for mye sukker. Er det lørdag hele uka også hjemme hos deg? Ja.